Det fra ja, langt. Det kanskje stått da, det fra. Ja, oi, han var ikke god i... Det fra Landsforeningen for rettssikkerhet. Ja. Mm. Og så fikk vi den mailen fra Kim Heger på den 18. Mm. Foregårs. Altså, da, jeg aner dessverre ikke hvor jeg har gjort av bestallingsdokumentet, okay. Autorisasjonen. Og autorisasjonen, eller kongen i statsråd og kongen, 21. desember 2001. Ja, da ble det utnevnt. Ja, og så da ble det bestallingen. Og så står det også her sånn, det var i 2001, ikke sant? Og så her så har han gitt ed i 2002, altså etterpå, sånn at her er beviset på at eden forelå ikke på kongens bord. Det, ikke sant? Det er jo beviset på at han ikke gjorde det. Og her er, og så står det her at konsekvensene av dette, konsekvensene er ugyldighet, den er absolutt. Kaspersen forståelse av loven er interessant, den, på spørsmålet, men